Og prøve å definere hva man spiller på trommer i en viss sjanger kan være litt vanskelig. Fordi at det finnes mange forskjellige låter med mange forskjellige måter å spille trommer på. Og alle de elementene av instrumenter og trommer vil dra kanskje sin hver retning av hva noen syns er typisk en sjanger. Så det kan være litt vanskelig, men allikevel skal jeg prøve nå å spille noen forskjellige typer trommebeats som kanskje har noen sjanger kjennetegn ved seg.